Du kom jo rett fra andreplass i Vasaloppet. Det var du vel fornøyd med? Ja, jeg var veldig fornøyd med det, ja. Det var kjempeartig. Hvilke forhåpninger har du på lørdag? Nei, jeg håper jo at jeg kan klare å få til en ny pallplassering da, hvis jeg er i fortsatt bra form. Så det er det som er målet, så får jeg stråka formen helt. Hvem blir de tøffeste utfordrerne dine? Nei, det er jo Astrid åpenbart, det er jo kanskje den aller hardeste da. Og så vil jo si at Emilie og Ida kommer nok til å bli tøff. Og så har jo Magni, altså det er mange som har gått fort, sånn Magni og Jenny, og det er flere av Anniken og sånn. Så det blir ikke noe walk in the park, nei. Men jeg tror nok Astrid blir den aller tøffeste nøtta å knekke. Hvordan passer Birken deg i forhold til Vasaloppet? Nei, det er ikke så lett å si da. Det var jo jeg slet i bakken ut fra start, så sånn sett så passer meg kanskje ikke så bra, men jeg tror Birken skal passe meg bra der også, så ja, får bare håpe at det passer. Hvordan er det å se suksessen til Astrid som har hatt disse årene? Nei, det har vært veldig artig, noe spesielt i år da, når hun har tok et veldig stort steg på, liksom på vårparten i fjor, og klarer å holde trykket og plutselig være i verdenstoppen på både langløp og allround, så det har vært veldig inspirerende for meg å se til å ha det. Hvor viktig er det å ha et godt lag rundt seg? Nei, det er kjempeviktig, spesielt sånn med smøring og sånn, er kanskje det aller viktigste, at man har bra opplegg med ski og sånn, for ut av det er man jo helt sjansløs. Og så er det selvsagt både motiverende og artig å ha et godt lag å få oss sammen med, og mye gode verdier og erfaringer i laget som man kan dra nytte av. Da. Så det er artig. Hva er din taktikk for lørdag? Den er å henge til daue. Ja. Er du og søsteren din konkurrenter, eller heier dere på hverandre? Nei, begge deler. Først og fremst så heier vi oss nok på hverandre, og så er det jo alltid en jeg vil slå. Så hun er en konkurrent også, men det er veldig sånn god stemning konkurrent, jeg kan jo si. Ja.